ligger... Hallo? Hæ? Å, oh, sorry. Å, oh, sorry? Vi har prøvd i morgen, kan vi ikke følge med? Jeg skal bare skrive ned meldingen til... Han. Greit. Vet du hva? Hørte du det? Ja, jeg hørte det. Jeg hørte det, ja, men det var ikke meg. Ja. Ok, Martine, kan vi dra? Vi drar på butikken, ok? Det er ingen utover. Nei, kom. Hvis jeg vil ikke være der inne. Det er jo ikke... Ok, kan vi dra på butikken? Fint. Kom. Vi drar bare på butikken, ikke du? På butikken? Ja. Ok. Du vet ikke på Joker? Ja. Okay. Jeg hater rommet mitt, Martine. Det er alltid noe annet. Skummelt. Det er jo bare... Jeg vet ikke, men det er ikke sånn. Det er jo farlig. Alle menneskene kom. Martine, Martine, vi går inn hit til butikken. Hva? Jeg er dritredd. Jeg tør ikke å gå hjem igjen. Tror du vi får være her hele natt da? Jeg går hjem. Vi tar det litt med, og så går vi. Ok, ok, ok. Nei. Jo, vet vi ikke. Kan du tekste meg? Hvem du tror? Faen, Karoline. Hva er det? Jeg er så lei at du skulle prate med han hele tiden. Unnskyld for at jeg liker. Ok, vil du sitte på PC liksom? Nei, bare sånn at du øver til å prøve. Si sånn her, Karine, kan du følge... Si sånn her, Karine, hva er... Spør meg spørsmål. Kan du følge med? Det er skikkelig sint. Og så sier du bare, hva er det du snakker med? Kan du følge med? Ok, ja.
Vi startet den første. Jo, det kan du styre med! Nå har jeg begynt. Det er ingen her. Hei gud, det var ekkelt. Martine, jeg mener det. Ja, jeg... Ja. Start. Start. Hæ? Å, hjelp, jeg dør! Ja, dør! Oi, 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 oi. Martin, det her er jo ekkelt. Hvordan ble jeg? Hvordan ble jeg? Ok, kom, vi må fort oss i lyset der alle menneskene kom. Jeg har aldri gjemme meg så god der igjen. Hvordan skal vi komme oss hjem? Å, så juni, hva?